Vi er nå klare til å tappe ut desinfeksjonsvæska og gjøre en skylling av systemet før vi skal koble på mixbag. Da skal jeg først begynne med å tappe ut desinfeksjonsmiddelet. Vær forsiktig. Når man bruker klor og sånt, så er det ikke noe man ønsker på tøyet sitt, og heller ikke på øya. Trykker på vask tre ganger for å få ut alt av systemet. Hvit og pluss pump. Sånn, da er det litt skum i systemet som vi skal skylle ut sammen med restene av desinfeksjonsmidlet. Som dere ser, mens maskinen sto i 15 minutter under virketiden til midlet, så pakket jeg koblingen inn med papir. Årsaken er det at vi ønsker ikke at den skal berøre noen overflater som ikke er 100% rene. Da er det også viktig at vi ikke klasser på den biten som skal inn i veggen.